BB Cream fra Maybelline New York. Perfekt for akkurat deg. Skru med svamp som følger med i pakken, som gjør at huden og porene blir 100% renset. Bruk Gliss Baby Cream som en vanlig krem som gir huden en fuktighet i 24 timer. Kremen anbefales av 1 av 10 fysioterapeuter i verden, fordi den kan brukes til massasje og gjør musklene avslappet. Og fjerne rynker og arr i ansiktet. Bestill en pakke nå på 778 og få en gratis pakke med på kjøpet. Kremen er for oss alle, men kanskje mest egnet for de eldre.